det å kjøre, ikke sant, det å kjøre mot en sving og all I kroppen din sier at nå skal du tråkke på bremsen. Så vente litt. Så vente til aller siste sekund med å bremse, altså det et kick. Det en sånn ja, en eller annen slags form for ekstase. Min gode venn og mekaniker spurte meg bildene dine, det bare en stemning eller det en dypere mening? Jeg tenker at et lite øyeblikk, altså en stemning, et øyeblikk, en sti innover, en skyggen av noe på gressflate, eller det å gi da betrakteren en følelse av å være der, det på en måte nok I seg selv. Det å kunne eksistere liksom, I øyeblikket uten å være på jakt etter noe annet, det tror jeg viktig. Av og til så tenker jeg at jeg fotograferer ingenting. Og da neste spørsmål, hva ingenting? Og da tenker jeg at ingenting på en måte mellomrommet mellom tingene. Ta det bildet som heter Kirsebær. Hvor man ser noen ben som stikker ut bak en busk og et bord som står der med en kjele på og skyggen av bordet. Og det på en måte et bilde der alt foregår langs kanten av bildet. Så det jeg fokusert på på en måte mellomrommet mellom alt sammen. Det synes jeg en interessant måte å tenke på. Da. Så, men noen ganger fotograferer jeg ingenting, og andre ganger så fotograferer jeg noe. Noen ganger fotograferer jeg ingenting, og noen ganger fotograferer jeg en motor, for eksempel.